Go foot up. Det er gigantisk. Hva kommer jeg å ha opp da? Hvis du må hive opp da? Jeg tror jeg må ta på bremsen. Det er sånn. Se på det beiset. Se på stangen her liksom. Ja, men sjekke den der. Åh, den er klar ass! Og dette jo. Satan! Du må dra den opp på siden, ass. Du må ta den ned. Hive den opp! Hive den opp, ass. Nei, jeg knakker jo, jeg er driten. Hva gjør du da? Åh, satan, for en slags drit, ass. Du er jo like størst et gutt, ass, men. Samtidig, du er hjemme der ribben, ass. Du må bare go for it, ass. Nei, ikke rett opp. Nei. Vi må slite den ut mer. Nei, det kommer til å rive stangen her. Kjenner du ikke den ned dit da? Satans jævelskap! Vi må svære oss. Hva en helvete skal jeg få? Blir middag på oss min dag? Det der er mini fra i går, da. Hva var han gjorde for igjen, da? Han gikk hit med han. Ja, men det var jo helt utrolig. Kan vi få han opp her, ass? Ja, det er viktig om du går på noe blitt. Filmer du henne, eller? Ja. Det er gult. Det er ikke mye stanger han da. It's a hero! It's gotta be fast and it's gotta be strong! Hva er det på den da? Ja, den var svær. Du må dra den opp borti der, må du. Du må dreie noe om stanger. Eller borti her, kanskje? Ja, det er helt mye. Nei, du kan ikke stå der, ass. Da feiler du. Kom hit, da! Det var svær, ass. Synd jeg ikke ser den på kamera. Nå er den rett ned der, ass. Dæme! Nå kan jo slite snøret, ass. Så må du få den mer til høyre, jeg må. Nei. Må ikke skli ut i vannet, da. Du må slippe ut mer snøret, nå. Helvete, hva? Ta meg på siden her. Ta meg hit. Hit? Hit, ja. Den er glatt her også, men der klarer vi nå kanskje å få den mer opp. Nå er snøret av kanten. Får til å dra den opp på siden der, sånn.
Kjører det, ja. Nei. Film, da. Jeg må ta imot fisken. Som en baby. Det er enhet. Kjem du ned? Du blir skli i hav, ass. Tror du det? Ja, ass. Sammen. Den er tung, ass. Jeg tror du må trekke den opp, ass. Stangen kommer til å knekke, ass. Der, ja. Du må dreie den hit. Du får på en neger, ass. Opp her. Ja. Det er ikke. Den, ass. Den er fra min ifra i går, ass. Ah. Dæven. Den er så. Faen her, sikkert igjen. Nå bruker du benet, ja. Ja. Det er så flint, ja. Og ta ansvar for din egen fisk, ass. Sant? Ja. Ta en Lars Monten på meg. Da så bare klinken i bakhøret. Dæve. Her er 42-44 sko. I forhold, da. Er det? Nå holder jeg armene som en baby. Skal vi legge det ut på YouTube. Jeg håper jeg fikk det med det. Til folket. Jeg vet ikke. Du må ta en til oss. Ta. Du må ta oss i leve. Du. Nei! Du mister jo på havet, din kug. Slå den i huet! Slå den! Jeg er bare død nå. Jeg håper jeg. Voldsmann. Hæ? Voldsmann. Legger jeg på grill, da? Hva skjer noe grillbiter først, tror jeg? Fader, nå henter jeg tanga. Ok. Her, da.